Kai Kostadinov tar avspark for Stabæk. Bakenga var inne på det før match. Noen spillere litt ute av posisjon, litt nye roller, og her glipprett for Stabæk. Og Dennis igjen går, stoppes av Pettersson. Stor mulighet for hjemmelaget, det glipper, avstandene store. Her Odd som kjører. Ingebrigtsen inn i feltet, oi, det en svak klarering. Isak Pettersson tar den første. Og slipper unna med skrekken her, Stabæk. Her ser vi denne Lucca som ikke har oversikt. Blir Ole-Erik Midtskogen som får en veldig god mulighet. Hjørnesparket svinges inn, og der! Her scoring for Odd! Det midtstopper Sturla. Johansen er meget godt slått. Sturla Johansen stusser inn hjørnesparket fra Espen Ruud. Slås inn fra Steffen Hagen. Ballen spretter, og da åpner det seg opp. Og det en stor mulighet. Så det Rekdal. Ja, der Bråtveit. Sterkt igjen av Ole-Erik Midtskogen, og så er Gjengaar gjennom. Se på Dennis Gjengaar, han lurer den inn! Og Odd har doblet! Odd leder 2-0! Nok en gang ser vi Dennis Gjengaar starter så glittrende av den lille vippen der. Så er Ingebrigtsen med en glittrende assist. Etter at Ole-Erik Midtskogen har vunnet nok en duell. Nydelig ball fra Ingebrigtsen. Holder tempo i det, og denne gangen så vet han hva han skal gjøre. Han må på en måte trikkskyte den. Bare en keeper som er redda mer enn Valstedt. Så har han også best statistikk utifra antall innsluppene, utifra hva som forventet på expected goals her ved Skovgård. Se om Stabæk kan slå tilbake. Ottesen. Kasper Pedersen. Er ikke så mye å tenke på nå, Stabæk. De nødt til å produsere mer. Nikolai Næss. Bakenga vinner i lufta. Men får ikke noe trykk bak headingen. Riktig nok ikke skåret mange mål denne sesongen. Har blitt noen. Skåret en del i cup. Skåret 2 i Eliteserien. Skåret på Lerkendal sist. En måten han er midtspiss i dette Paco-systemet. Det helt strålende. Han har en massiv tilstedeværelse der oppe for Odd. Nå er det Curtis Edwards. Dette Bakenga. Bakenga igjen. Bakenga. Spissvinkel, han skyter! Han skyter hardt der. På Skagerrak Arena i sin tid. Får vekslet med Krokstad. Spillerne de har hentet Odd. Da har de mistet Jevtovic. De har også mistet Valle, men skal hente inn nye. Og her får de nesten muligheten nå, men de først på både første og andre ball der, Odd. Og det var første omgangen på Skagerrak Arena. Odd ute blir litt som en konsekvens av at resultatene gjør det, men vi har mer fotball på Skagerrak, og det her langt fra over. Nikolai Næss opp i lufta. Blindt mot Sturla Ottesen, men han har jo aldri startet. Og så har vi spillebytte hos Stabæk. Ut med Skovgård. Og inn med Simen Wangberg. Nydelig rytme. Ingebrigtsen til dørlinja. 45 grader ut. Og dette lærebokfotball. Tomas Rekdal. Han får muligheten fra start. Og tar vare
Eliteseriemål på glittrende vis. Og det Midtskogen, Ingebrigtsen, 45 ut. Det lærebokfotball. Pako-ball. Han selv mener at det ikke det. Og så har vi et spillebytte. Valstad går av. Kevin Kabran skulle være ute lenge med skade. Men det var en overraskelse I dag at han tok plass på benken og klar for spill igjen. Det viktig for Stabæk. Som også setter inn Pachonik for Curtis Edwards. Så et snev av håp her. Nikolai Næss. Slås godt mot Wangberg. Og nå da. Pachonik. Bråtveit tar ballen. Og for andre gang I dag så skal Svein Tore Sinnes bort til skjermen. Blir et kort på Sondre Johansen. Lagde. Tomas Rekdal går av. Det samme gjør Mikael Ingebrigtsen. Ta seg kjapt. Løftes opp mot Pachonik. Diogo Tomas gjør ikke noe annet enn å vinne I lufta nå. Og der. Holder han Pachonik unna og ligger nede med 3 minutter igjen på klokka. Og Stabæk trenger 3 skåringer. Og her kommer den første. Gjør den ikke det da? Nei, den gjør ikke det. Andre I stanga I dag. Får en klem av Pako. En av kampens målskårere. Hadde en stor første omgang. Skåret 2-0-målet. Nikolai Næss. Isak Pettersson skyter. Og da målet åpent. Og her det kontringsmuligheter. Og vel så det. Og den ballen, den føres I nettet. Åpen. Åpent målskåring. Og 4-0. Fanny Gjelle til Velde. Leonardo Vise, som bare måker den fram I banen, og der har Tevilde toppfarta inne. Å, gjøres det. Flere grep på tampen her. Av baller I boksen. Og der det over. Der det over. Det ble festfotball på Skagerrak Arena. Tevilde med sin andre for sesongen.